Hei, jeg heter Roy Kristensen og arbeider til daglig på Handelshøyskolen BI i Nydalen. Det jeg som har utviklet dette spennende kurset i konsernregnskap for Regnskap Norge. Konsernregnskap jo noe vi ofte kommer borti, og som vi trenger å ha kompetanse på. Og dette kurset det handler både om hva som reglene for konsernregnskap, og hva som metodene i gjennomføringen. Vi har mange praktiske eksempler på konsernregnskap, og også på begrenset konsolidering, egenkapitalmetode. Så vi vil virkelig lære dette inngående gjennom dette kurset. Når vi utarbeider disse eksemplene, så bruker vi regneark for å løse disse problemstillingene, og vi viser hvordan det da vil se ut hvis vi bruker en regnearkløsning. Det selvfølgelig akkurat det samme om du bruker en programvare, men det viktig å forstå grunnlaget hvordan det bygger opp et konsernregnskap, og det best å forklare i Excel. Så jeg håper du tar dette kurset. Du vil virkelig få en dyptgående kunnskap om konsernregnskap og begrenset konsolidering gjennom dette.